Hei, jeg heter Rolf Ruud og fra Video 4. Her på LLB så viser vi en del av utstyret vi representerer. I denne enden av vår stand så det det vi kaller produksjonsutstyr, det man gjerne trenger for å lage en live videoproduksjon. Alt fra kamera og kontribusjon inn til studio, miksesystemer som rett bak her. Vi har også redigeringsutstyr vist i denne enden av standen vår. Video 4 ønsker å framstå som en helhetlig leverandør som kan selge dere de produktene dere trenger for å brødfø dere selv, for å si det sånn. Vi har verktøyene dere trenger, fra A til Å. Av de tingene som spesielle her hos oss, så vil jeg peke på Sonys F65-kamera, som Video 4 det eneste som selger i Norge og i Norden, og representerer kanskje det aller beste kameraet på markedet akkurat nå.